Bores, jeg heter Dina, og akkurat nå er jeg her i Karasjok. Og jeg er så heldig at jeg får lov til å besøke et veldig unikt, men også viktig bygg her. Nemlig Sametinget. Samebygget. Nå. Dina går forbi statuer av to samer og et samisk flagg i blått, rødt, gult og grønt. Arkivklipp. Sametinget ble åpnet i 1989, blant annet på grunn av et stort opprør kalt Alta-opprøret. Det opprøret handlet om hvordan de norske myndighetene tok seg til rette samenes områder og kultur, uten å ta hensyn til de samene som bodde der. Etter det, i 1987, kom sameloven. Og den skal legge til rette at samer kan utvikle sitt språk, sin kultur og levesett. Og den førte til at samene fikk Sametinget. Den norske staten lagde lover og regler som nektet samer å snakke språket sitt og utøve sin kultur. Fordi staten ville at samene skulle bli norske. Samene ble undertrykt. Og dette skulle aldri ha skjedd. Og både kongen og statsministeren har bedt om unnskyldning for hvordan norske samer har blitt behandlet. Og i 1990 var Norge den første staten som skrev under ILO-konvensjonen om urfolk og stammefolk, som er kalt ILO 169. Og den sier at samer har rett til å bevare og videreutvikle sin identitet, kultur, livsform og sitt språk. Og den norske stat skal støtte opp om det. Sametinget er et bygg av tre og glass formet som en lavo, et sametelt. Bygget er bredt nederst og smalt øverst. Dal om den tørgjumen olkobel samediki, om den lukkoesige lemmer stapet Odal, nå til å hoi sommer vingma leke i den. Visste de olkobel det. Og for dere som ikke skjønte hva jeg sa, så står jeg nå utenfor Sametinget. Men nå så skal vi gå inn og høre hva de driver med. Kom. Jeg kan ikke så mye om sametingsvalget, men det jeg derimot kan, er at alle samer som er over 18 kan stemme i sametingsvalget. Og hvert fjerde år så holder sametingsvalget, og det er samtidig som stortingsvalget. Og alle samer kan stemme både på Sametinget og Stortinget. Dina møter Silje Karine Motka. Hun er kledd i samedrakt, en kofte. Bores. Bores. Barka kun da på samediki. Hun kalt barka, men hun samediki redde lagt opp. Ja, hun holder seg i politikker. Hun er enig mot opp siste lagt. Ja. Det er alle mye fine syster. Vi går inn i bygget. På veggene henger det bilder av innflytelsesrike samer som Elsa Laula Renberg. I plenumssalen står stoler i en halvsirkel vendt mot et podie framfor et stort veggmaleri. Mange har jo kjempet for at vi skal kunne ha et folkevalgt organ, og at de 39 stykkene som er valgt inn her, det er 39 representanter fra hele det samiske området. Mm. Og for mange i verden, og urfolk særlig, så har de ikke muligheter til å ha et folkevalgt organ som representerer dem. Mens at her i vårt system så har vi Sametinget, og da får vi noe som heter representativt demokrati. Okay. Og det er skikkelig vanskelig ord, men representativt demokrati, det betyr at en liten gruppe som bestandig eliten skal kunne bli hørt dem også. Men Silje, nå ble jeg faktisk litt nysgjerrig på hva er det dere egentlig gjør her? Vi forhandler den samiske folkeviljen. Her kommer vi frem til beslutninger. Det har skjedd et par ganger at Sametinget og Stortinget har konsultert direkte. Og det var under tilblivelsen av Finnmarksloven. Ja. Men i dagliglivet så er det mest sånn at Sametingsrådet har kontakt med regjeringen. Som er på en måte, regjeringen er nesten det samme som Sametingsrådet, vi har samme funksjon. Mm. Nemlig at vi både saksforbereder, de saksforbereder for Stortinget, og vi saksforbereder for Sametinget og gjennomfører sametingsvedtak. Og vi har ofte konsultasjoner og møter. Så dem treffer vi ofte, regjeringsmedlemmene og statsrådene, sånn at jeg vil si at vi har tett kontakt med dem. Hva er det dere egentlig gjør for barn og ungdom her? Ja, det vi bør gjøre enda mer, men noe som jeg er stolt ut av, det er at vi har akkurat gjort et vedtak om at vi vil kunne gi støtte til ungdom som produserer innhold på sosiale medier. Mm. Så hvis man har en YouTube-kanal, og hvis man snakker samisk, så kan man faktisk søke støtte til det hos Sametinget nå. Jeg tenker også på at språkprisen gikk til han Lemmermette, som hadde oversatt Minecraft til samisk. Ja. Hvordan er det egentlig barn og unge kan ha en påvirkning i det her? Jeg har lyst først og fremst å peke på det å være engasjert i en politisk gruppe. Det er veldig viktig. Men vi har også et sånt ungdomspolitisk utvalg som heter SUPU, og så jobber vi for å opprette et barneråd.
Men jeg har hørt at dere ikke jobber bare for urfolk her i Norge, men også hele verden. For urfolk i verden så er jo ikke det å ha et eget folkevalgt organ, det er ikke tilfelle for alle. Så det her det er jo kjempet frem gjennom, også her på norsk sida i Sápmi, så var det å få til et sameting, det var en stor kamp der årets folk både sultestreika og de var involvert i Alta Kautokeino nedlemmingsmotstanden. Det har vært et arbeid som har tatt kjempelang tid å få på plass. Så egentlig så er det ganske unikt det dere jobber med her? Jeg er jo sånn, jeg synes at demokratiet er unikt, og det at vår stemme blir hørt, det er unikt uansett. Men nå ser jeg at du har på deg kofte. Er det sånn at du og dere må alltid ha på kofte når dere er på møte her? Man må ikke ha på kofte, men mange velger å ha på kofte. Men å bruke kofte, det gjør jo meg sterkere. Ja. For da har jo jeg med meg mitt eget område og tradisjonene. Det er jo slektingene mine har vært med, og jeg har sydd, og de har vevd. Og, ja. Så du har jo hele slekta med deg i det du gjør, og det gir meg styrke. Mm. Det er viktig. Dina går rundt i plenumsalen. Alle stoler har pult med lampe og et lydpanel. For meg har det vært kjempespennende å besøke et så viktig sted. For det er så unikt verdenssammenheng. Med at så mange mennesker har kjempet for at alle kan stemme i landet vårt, og at alle skal bli hørt. Hun står ved podiet med det store veggmaleriet bak seg.